Det var en som skrev det at det eneste som var sikkert var at du blir født og du skal dø, og så må du gjøre det beste ut av deg i minnen. Velkommen til Overhøyla TV. I dag så har vi tema døden, og da det vel ikke noe som mer naturlig enn å møtes her i kirka, Anders. Her noe som vi frykter alle sammen, sant? Og vi snakker veldig lite om det. Det jo kanskje en kilde til stor angst for mange i samfunnet vårt i dag, og vi har kanskje fjernet oss veldig fra det litt sånn fysisk da. Og opptatt av mye ytre verdier i stedet, rømme litt unna det som vi vet uunngåelig. Hva tenker du, Anders, om det? Nei, det jo som du sier at det jo noe med alle møter. Det ikke om vi møter det, men det når vi møter det. Og da å være litt forberedt, eller at jeg får tenke gjennom, finne noen ord for den dagen at det kommer. Og det ikke noe en gjør. Det kan være for sent å gjøre det når det skjer, at det kan være lurt å være i det litt oftere. Jeg tenker på at det med å snakke om og være opptatt av og se på og ha et perspektiv omkring livet. Men når jeg var ungdom, så var det jo bare en vei. Alt var bare rett frem, og alt var kjekt, og det var alle håp og alle ting som skulle virkelig gjøres. Men nå etter hvert når jeg blir eldre, så ser jeg jo det at alt kan ikke virkelig gjøres. Og nå ser jeg jo det at færre og færre av de tingene som jeg vil, kommer noen gang til å skje. Og det å tenke gjennom det, og være oppmerksom på det, det gjør at jeg blir bedre forberedt, tror jeg, når jeg møter det. Hvem det som passer på deg? Anne-Britt, kona, hun passer på meg. Ja. Ja, det veldig mye. Ja. Og hun flink å snakke. Og vi snakker godt sammen, så vi bruker mye tid på å snakke sammen. Ja. Og der det nok veldig mye. Ja. Hun passer på. Og så ved å snakke med folk, så fungerer jo det også for min del. For de tingene som er vanskelig for meg, når jeg får prate om det, hører andre folk prate om det, så er ordet der. Mm. Og det gjør at ting blir plassert fort. Så du føler at egentlig så har du har flere ventiler? Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Ja. Men det klart at når det topper seg veldig, så ikke det nok. Da må jeg til andre plasser og mer proffe folk da for å... Ja, det kjempeviktig. Det går an å karakterere det med å snakke om to mennesketyper. Noe som utadvendt og noe som innadvendt. De utadvendte, de får ofte krefter av å være sammen med andre og være i dialog og samspill. Innadvendte, å være alene. Og jeg nok den siste. Ja. Så å være på hytter, gjerne alene, og sitte foran ovnen der og så hive veske på ovnen, uten lyd, ingenting. Nei. Det kan jeg sitte i timesvis, altså. Nei, jeg gjorde ikke det i hvert fall. Nei. Ja, det var et halvt år vi holdt på med dette som tema. Ja. Men det var ikke mye av det, nei. Det synes jeg ikke. Men vi jo mennesker. Ja. Så vi har jo opplevd mye, og vi har jo ungdom og ungvoksen som har opplevd mye. Så det viktigste ressursen, det er jo meg selv da. Mm. Å våge å være meg selv, og våge å møte folk med seg selv. Og du trenger ikke utdannelse for det. For å være med, men du trenger ikke utdannelse for å være medmenneske. Det kan alle gjøre, uansett det. Altså, først så må jo legen inn. Ja. Så at en lege er ved å konstatere at dødsfallet er inntreffet, ja. Ja, og hva skjer etter at legen er... Så vil jo ofte at byrået blir ringt, da. Ja. Og da kommer jo vi og stiller legekist. Eller, ja. Ja. Dere fer hjem, da, ja, til folk, og så gjør dere det. Ja, det gjør det. Og når dere har stilt noen og lagt dem i kista, så tar dere dem med dere. Ja, hvis de ikke vil ha dem hjemme,
Før I tiden så var det jo veldig vanlig at de ble liggende hjem. Mm. Og da hadde de jo kanskje et kaldt rom I huset som de brukte til det da, som ikke ble varmet opp for eksempel. Så det var jo veldig greit å bruke. Sommerstid så kanskje de stod ute I uthuset eller noe sånt. Ja. Hvis man vil ha noen hjem, kan man ha dem hjem hele vekka? Ja. Eller sånn helt frem til begravelse? Ja, det går an. Mm. Det ikke noen restriksjoner på det egentlig. Nei. På de fleste kirkegårdene så det et borerom som vi bruker da. Oppe I Overhalla så det jo borerom både på Skage og på Ranheim. Jeg ser jo det at de som vet at noen ligger på sykehjem eller sånn og ferdig med livet, de må bli jo overrasket når det skjer. Og blir like handlingslamme, om man kan si det. Mm. Blir et sjokk, uansett altså. Ja. Vanligvis så det hvit skjorte med I kista, som vi bruker. Mm. Stadig flere velger privat tøy. Karra blir lagt ned I dress, og damer blir lagt ned I en kjole eller sånn. Jeg har faktisk vært med å lagt ned en dame I bunad. Mm. Det har jeg gjort. Ja. Kan man legge andre ting der I kista? Det får det komme. Ja. Unger de har med seg tegninger, de har med seg en bamse, legge ned I. Ja. Ja, så det helt greit altså. Ja. Skal du si, det jo ofte at alle muskler avslappes, så det jo både urin og avføring, ikke sant? Ja. Så det blir jo vasket vekk og... Ja. Og så når de kommer I kista, så de jo nyvaska da. Ja. Hva du vaske med? Nei, det vanlig så på vatten og gå ut da. Ja. Og da liksom når man ferdig vaska, så får man på seg enten en hvite skjorta eller noe eller som man har vært ut. Eller privatøy, ja. Ordner man, det sånn at man sminker eller ordner Nei. Hår eller... Ja, håret ordner vi. Altså hvis de har ønsket om frisyrer, skal du si, så prøver vi det, men ellers så greier vi håret så det ikke floka, altså det greier ut å ligge greit, ja. Smykka og sånt, og det tar vi vanligvis av, hvis ikke pårørende ber spesielt om at det skal være med, da. Manetikere, de har jo sine seremonier som foregår I et samfunnshus eller et ikke-kirkelig rom da. Her I Namsos for eksempel så blir jo kulturhuset brukt en del. Mm. Alle blir begravet for kirkegården. Selv om man humanetiker. Ja, ja. Det altså du kan søke om å bli, hvis du kremerer, så kan du søke om å få spre aska på fjellet eller på havet. Mm. Ikke det på en hyttetomt for eksempel. Det må være på fjellet, så det ikke kan knyttes til en bestemt plass. Nei, altså, jeg takler det på det viset at når det har vært litt spesielle omstendigheter, så det som regel lensmann inn. Og han jo veldig god å prate med etterpå, da. Så jeg har jo noen jeg prater med. Du har et støtteapparat? Ja, jeg har hatt det hele tiden. Ja. Og jeg har også personer som helt fortrolig, som utom familien, som jeg prater med. Altså. Ja. Så man må på en måte ha noen ventiler? Å, ja. Ja. Det må man ha I det, så tror jeg det blir for tøft, ja. Ja. Skulle du ha konfirmasjon I familien, og datteren vår skulle konfirmeres. Og I en annen familie så døde en person da, som også hadde konfirmant da, og da klarer jeg at da stiller du bare opp. Ja. Er det? Ja. Så da forsvann jeg I stolen da, I selskapet. Ja. Det var jo en veldig spesiell situasjon. Det var jo det. Mm. Men det klarer jeg det.
for meg så var det helt naturlig å bare bryte opp og så føre ut da. Ja, det. Og likadan julaften så satt vi og spiste middag, fikk en telefon. Da var jeg ute og foretok et nedlegg da, for i dessert. Ja. Så det er forskjellige situasjoner da. Jeg har jo trivdes med jobben. Og som sagt så har jeg hatt en familie som har vært forståelsesfull da. Hva som har tatt vare på deg når at du har hatt en tung stund eller noen tunge dager? Nei, som jeg nevnte her i sted, at jeg hadde en person som jeg har full fortrolighet med. Ja. Og så er det en familie da, som får litt annet når jeg er hjemme. Ja. Det er bra. Nei, så jeg har berget bra. Tror jeg nå, ja. Jeg tror det, ja. Margrethe Rivstene. Og jeg heter Malie Føkestad. Hvor gammel er dere? Fire. Fire. Og oldemora mi var litt gammel, og så døtt hun. Og så lo hun i en kasse, og så døtt. Og så ble hun død. Men Aliam sprang rundt der også. Vi bare mamma min bare bært oldemor, og så kastet vi ned bromsen, og så hanket vi jo ned dit. Da blir det bare sånn her, at den bare ligger. Ja. Ja. Da ligger de sånn. Ja. Nei, ligger sånn. Og så har du Thomas. Og det går inn i et rør, og så bort vannet, og så oppover et rør til, og så fer de opp til himmelen og spredt ut. Kjempe på min mus bor oppe i himmelen. Han heter Billy. Du skal ta alt ut av den. Heldigvis må jeg si så brukte de maskiner da. Det har de nettopp gått over til. Så når jeg snakket med de tidligere kirketjenerne og kirkegårdsarbeiderne, så forteller de at de brukte spaddy. Så hadde jeg nå brukt spaddy, så har ikke jeg holdt på her i dag i hvert fall. Nei. Ja. Det skal alltid være to stykker til stede ved åpning av grav. Ja. Ja. Hvorfor det? Jo, årsaken er at det kan skje noe. Hvis det skjer noe med en regjering, så har du i hvert fall en til stede. Mm. Det har jo hengt at det de for eksempel grev med spaddy, eller og med maskin, og når du er i du står nede i grava for eksempel og skal justere litt rann, at det røser ned. Mm. Både i Sverige var det jo en som, det var to stykker nede i grava, og den ene han omkom på grunn av at det raset ned. Ja. Så man må nede i grava og justere? For å justere, ja. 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 Hvordan har du vært i det? Ja, det er nesten hver jeg begrav det, så er du nødt å justere litt. Hvordan kjennes det ut? Det kjennes litt rart å begynne med, men du blir vant til alt. Ja. Vi finner jo benrester. Jeg vet det, på Skagehuset på det fant vi benrester til en grav som er over 70 år gammel. Da kan du finne hauskallen, og da kan du finne store bena, lårbena og sånt. Og da må vi må jo
ha vekk dem, og da grever vi bare enda litt djupere, og så legger vi det vi finner i botten igjen. Ok, så det er ikke sånn at dere tar noe opp nei, hvis dere finner, men dere lett det fortsatt være? Ja, det skal graves ned under den eksisterende grav. Det er jo gjenbruk på mye av det som ligger her. Det hørte jeg senest her i går, og før da han etter oppe i overhallet, så det var det 2800 gravsted, eller begravde. Og da du vet at det må jo være gjenbruk her. Ja. Så etter 20 år kan du ha gjenbruk av en grav. Hvordan får man til å grave en grav om vinteren når det er tærlig i bakken? Da har vi tinere, som ligger på i alle fall i tre døgn. Tre døgn før? Tre døgn kan tine ca. 20-25 cm i døgnet. Vi har vært inne på taget og funnet tallet på 1,5 meter. Oi. Ja. Ja. Men hva gjorde man før da? Jeg har brutt mange dynamitt, og så sto han med hakke og spadde. Gjorde man? Ja. Ja, og man brukte også, det var jo kål på, og tente i. Riktig gamle dager. Ja. Enklest for de pårørende. Det er kremering. Hvorfor det? Jo, men det er ikke sikkert det er den beste løsningen. Nei, ikke... men hvorfor tenker du at det er det? Jo, for ikke sant, da kommer du i kirka med kista, og så da er du ferdig. Da er ikke noe mer. Nei. Da er ikke noe mer før du kommer med urna. Og om du sier, dere kan være litt vanskelig altså. Mm. Ja. En urne, det er jo bare støvet. Mm. Og da blir det et lite hål i stedet for to meter og 15 ganger 90 er 50 djupt. Det er et lite hål på 75 cm djupt. Men så har du den fordelen med urna at du kan få opp til flere urna på ett gravsted. Ja. Så i stedet da, for å ha ett gravsted til 125 kroner kanskje i året, så kan du ha 4, 6, 8 urna på det samme gravsted. Betale for ett gravsted. Ja. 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 Ja, i dag er det jo, har du jo alle rundt deg. Ja. Ja. I dag, hvis du nå kvier deg for noe, ja, så kan du få noen andre til å ta jobben. Hvis det er for eksempel nær familie, ja, sånt og sånt, så da får du noen andre til å ta det. Men før så måtte du bare, for det var du som var der. Så du måtte gjøre det uansett om det var nære relasjoner? Ja. Heldigvis slapp jeg det da. Ja. Vi hadde en stund her, da hadde vi en samling etterpå av presten og han Terje. Vi var og tok oss en kaffekopp etter å prate litt. Mm. Litt sånn debriefing? Debriefing, ja. Ja. Vi skulle være begravet på Skage, det var vinteren. Og vi skulle la på tineren i god tid. Og jeg husker på, jeg gikk og så på rekkene og så la tineren det skal være. Og begravelsesdagen kom, og vi skulle begynne å grave. Og da ser jeg, jeg har lagt tineren på gærlig sted. Da var det bare dem som krypet til korset og så innrømme sin feil, altså. Heldigvis tok han det greit. Ja, det var bra. Ja, det var ikke artig altså. Det er litt usikkert. Mange vil ikke se. Og mange er frustrert for de ikke har fått sett. For det er jo en måte å ta farvel på, ikke sant? Du vil gjerne se. Jeg husker på første gangen jeg var borte i døden, det var da bror min død. Jeg skulle ikke se han. For jeg skulle huske på han som han var. Og alle andre han maset at jeg måtte gå og se. Jeg ga meg til slutt, og det angrer jeg overhovedet ikke på. Nei. Jeg er kjempeglad for at jeg fikk se han. Men de bør ikke presse folk til å gå og se døde folk. Det bør de ikke. Og jeg synes det er veldig flott at unger får være med og få se bestemor, bestefar
onkel, tante, hvis de vil. For da får de se at døden er ikke farlig. Nei, du vet, er død, da er det slutt. Ja, da er det definitivt slutt. Men det spørs om da, om du sovnet stille inn, gikk bort fra oss, om det er en måte for ja, å få det mindre dramatisk, jeg vet ikke. Husk på, vi levde noe i andre 10 dager enn de gjorde før, hvor de lå hjemme. Det er kistlokket åpent, så... Det er mye stress i dag, da alt skal jo gå så fort i dag. Men da må jeg si at jeg beundrer mange foreldre som er nødt til å ta av seg med sine egne små, ufødte, nyfødte og små. Når de da personlig klarer å bære dem ned i til grava. Det er da står det respekt av, altså. Da kan du begynne å gå inn på meg, altså. Da står jeg utenfor, ikke sant? Mm. Så kommer da dem som har mistet sine og skal ta vedkommende inn, ha det, ta siste farvel. Det er hardt å se på mange ganger. Mm. Det er den tøffeste biten av jobben. Det er den tøffeste, i alle fall når det er smått små unger. Det er hardt. Mm. Mange foretrekker senkeapparat på grunn av det at det er noe sjokk at de dør, selv om du vet det. Men også skal du da samtidig være med og så senke avdøde ned. Det vil de ikke være med på. Prestene sier det at, senker du med taug, så er det en del av sorgprosessen. For da får du være med og senke avdøde ned. Som jeg nevnte i sted, så mottar vi jo begjæringer fra begravelsesbyrå eller kirkeverget og kommunene. Og da må jo jeg sende melding til politiet om å få godkjent kremasjon. Og de har da 3 virkedager på seg på svar. Så jeg kan ikke gjøre noe før jeg får svar fra dem. Og så vil da Bårebyen komme, og da kommer de hit og kjører inn i rommet her. Og så skal vi være god. Så vil da båra bli tatt inn i heisen her. Så båra blir plassert på en sånn, det vi kaller for en katafalk, som er hjul på, så vi slipper å løfte så mye. Det blir trilling da. Så da går jeg ned i krematoriet herifra. Så kommer da båra ned i heisen her, og så triller vi inn på kjølelagret, som er borte her. Hvordan da blir det oppbevart frem til selve kremasjonsprosessen skjer. Nå var det tomt. Så, når vi da kommer til kremasjon, så er ovnen her da. Da vil båret bli trillet ut og satt her. Og da er det, nå får ikke jeg til å vise det, men da er det en sånn løftearmer fra gulvet, vi slipper å bære, så vi blir stående på armene, og det er automatisk innføring, så alt styrer fra det panelet som er bak her nå. Det er jo dataskrifter igjen. Og når ovnen er klar, gi oss noen signal på det, når det er varm nok,
Da trykker vi egentlig bare på en knapp, og så går døra opp, og så går båra inn samtidig. Når vi starter så ligger det vel på en rundt 750 grader. Gjør det. Men så stiger jo temperaturen under selve prosessen. Og så går den da naturligvis ned igjen når prosessen er over. Og nå vi på andre enden av den da, på som vi kaller baksida. Og når prosessen er over, vi har jo alt på dataskjermen, men det vises ikke så godt her da. Litt annet bilde når vi er i prosessen. Så når det er ferdig, så samles aska opp her inne. I en beholder som vi har her. Og når den er ferdig avkjørt, så går den inn i askekverna som er her. Så da blir aska finmalt da. Og da går den rett i urna. Så den vi er jo ikke borte i den i hele tatt. Sånn sett. Og da er jo den keramikkbrikken som jeg tror jeg nevnte i sted. Det er en sånn brikke som følger kista hele veien. Og den vil også ligge i urna. Ja, etterpå. Så at den kan identifisere urna. Og samme nummeret finner den utenpå urna også. At det nummeret følger hele tiden. Så når jeg har det nummeret, så vet jeg hvem det er da, hele tiden. Det varierer faktisk litt, men fra 1 til 3 timer. Og det er ganske strengt på hva som er lov, og bekledning og alt sånt da. Det er ikke hva som helst man får lov til å ha på seg. Så det har jo vært eksempel på oljehyre og litt sånt, og det er jo ikke noe gunstig, ja, for det skal jo være miljøvennlig også, og klart det avgir jo gasser som går ut da. Og vi har jo lov til å kremere, vi har 200 kremasjoner i året, og skal vi opp på noe mer, så må vi opp på noe mer renseanlegg for å ta oss av det da. Det skilles ut, og det finner vi i forbindelse med kverninga, sånn, så blir det skilt ut. Ja, og det går da som spesialavfall, rett og slett, til et firma som tar imot sånt. Så det er ikke noe som vi håndterer selv. Så det går inn og kassa, som vi har stående her. Så der har vi både spiker fra kistene og proteser og sånne ting. Alt er spesialavfall. Litt spesielt, for du må jo hele tiden være klar over hva du egentlig holder på med. Altså det er den etiske biten oppi her også, at litt spesielt var det jo, første gangen, jeg må si det. Så skal det være verdig, så hele seremonien skal være verdig da, og det er jo etiske regler som gjelder her, og det er ikke naturlig å tøys når du holder på. Det skal være ordentlig. Her er urnehallen, så her oppbevarer vi urnehallen etter. Det er ferdig gjennom kvalitet, så vi setter oss den her. I påvente av å bli enten sendt til den kommunen som skal ha dem, eller at de blir satt på en av våre egne kirkegårder. Og her har jeg pårørende mulighet til å komme. Og her er det styrt for deg selv. Så. Har du plass til mange her da? Nei, jeg husker ikke helt antallet, men det er ganske mange da, men nå er det. Det har vært en tøff vinter, sånn at det har vært veldig mye dødsfall i vinter. At nå har vi ganske mye. Ja, nei, jeg skal gjennom om. Helt klart. Ja. Det er jo plassbesparende. Må jo tenke sånn nå. Ja. Altså, hvertfall det vi opplever i våres kommune nå, det er jo at det begynner å være litt rett og slett fullt på kirkegårdene. Etter veldig, veldig mange års bruk. Og klart, en urnegrav tar jo mye mindre plass enn en vanlig kistegrav, så det er veldig sånn arealeffektivt å bruke urna. Så nei, jeg vil bruke urne. Helt klart. Jeg skal kremeres. Etterpå blir jeg stilt. Det var da utfordringen egentlig startet. Så det å huske på en annen og gå på besøk til en annen i tid etterpå, det er kjempeviktig, tror jeg. Ja. Ikke bare i dagene, men uken og måneden etterpå.
Ja. Og jeg tror at de som har mistet, de har også veldig lyst til å snakke om tapet. Mm. Men de tør ikke gjøre det selv. Så det, eller de vil ikke ta det gjøre det selv. Så det at, at folk rundt oss kommer oss i møte og spør, mm. det tror jeg fint. Du får en åpning. Ja, for noe, ja. Mm. Mm. Ja. At du spør meg om hvordan det var med min mor og hvordan var det når hun døde og hvordan var hun da og da ja. Så gir det meg mulighet til å snakke om og det ønsker jeg. Det å være mer i lag, sitte sammen og snakke mer, spise lange middager og ha noe frokost og sammen, sånn. Jeg tror det løsningen også. Ja. For da snakker man jo om virkelige ting. Ja. Og er nær seg selv og nær andre. Og da står man også mye sterkere rustet når det skjer. At man da har ord og da har man følelsesmessig moden nok til å garantere det. Det var en som skrev at det eneste som var sikkert var at du ble født og du skal dø, og så må du gjøre det beste ut av deg i min opp.